Da har vi tatt frem et utvalg av maskiner som vi har på lager, og vil vise dere og presentere for dere her nå. Da begynner vi med de minste maskinerne fra RVX1. Vi har Nante sine maskiner som står her. Vi har Lone King sine maskiner som står her. Og vi har Yushei sitt utvalg av maskiner her oppe. Og da kan vi jo begynne litt med de forskjellige typerne og merkene. Yushei, det er jo et profesjonalmerke som har vært i Norge i over 30 år. Og det er jo en maskin som, ja, den kan du bruke til privat, du kan bruke den til entreprenør, du kan bruke den til utleie. Det er et veldig kvalitetsgod maskiner. Så går vi på Lone King. Det er jo en maskin som er forholdsvis ny i Norge. Det har vært maskiner som har vist seg å holde høy kvalitet, god kjørekomfort, servicevennlige og god, og er spesielt beregnet for entreprenør og utleie, men selvfølgelig privatbønder er hjertelig velkomne. CDM 6016 og CDM 6025 er to maskiner som er veldig spesielt beregnet for utleiemarkedet. Det er maskiner som ligger under de kilowattstyrkene for sertifikater, og ligger under vekter og den type ting som går på det når du skal trekke dem på en tillinger etter vei. Så to veldig aktuelle maskiner for utleie. Så kommer vi til Nante. Nante er jo maskiner som vi har solgt nå i mange, mange år, og har vært veldig godt fornøyd med Nante, og det fungerer helt optimalt. Og har små maskiner for de som ikke vil legge så mye penger i en maskin, vil bruke den på hytter eller bruke den på andre ting, der de vil flyte for eksempel på fjellet eller ut på en holme, så er jo Nante 1-10 og 1-12 veldig kjekke og kostnadseffektive maskiner. 1-18, da kommer du opp i litt mer klasse. Det er jo en 2-tons gravmaskin, og den kan du bruke selvfølgelig som entreprenør og på utleie, men den er spesielt beregnet for de som bruker det privat. Så kommer vi over til RVX1. RVX1, det er jo en liten 1-tons gravmaskin. Den skiller vi, det er to like bra maskiner, men vi skiller de på dieselmotor, og vi skiller på elektrisk. Mange ønsker jo disse små maskinerne opp elektrisk for meisling innendørs eller graving innendørs. Så de har vel vist seg å ha like god effekt som elektrisk som diesel, men selvfølgelig, elektrisken den krever jo lading. Men ingen eksos når du er innendørs, så et veldig godt alternativ. Så er du i markedet til en minigraver. Nå så står vi klar. Et stort serviceapparat til å hjelpe deg.